Ferd er et familieeid norsk investeringsselskap. Vi utøver et aktivt og langsiktig eierskap i mange forskjellige virksomheter på tvers av bransjer. Vi har også et omfattende engasjement innen sosialt entreprenørskap. Vi har vært støttespillere til Ungt Entreprenørskap i over 10 år, både i Oslo, Norge og Europa. Vi har hatt som ambisjon om å gjøre Ungt Entreprenørskap til den beste organisasjonen i sitt felt, først i Norge, deretter i Europa. Både næringslivet generelt og Ferd trenger å rekruttere unge, dyktige mennesker med fagkompetanse og selvinnsikt, men vi trenger også mennesker som har en endringsforståelse og innovasjonskompetanse. Dette tror vi blir stadig viktigere for oss sentralt i Ferd og i alle selskapene vi eier, med en verden rundt oss som endrer seg stadig raskere. Gjennom Ungt Entreprenørskap sine programmer får ungdom i dag lære mye av dette i en kombinasjon. Innovatører trengs overalt, derfor er Ungt Entreprenørskap viktig.